Nå begynner han å kjøre, mens Håvard har 31,6. Nå er Sven Kramer 3 sekunder foran Sverre Haugli, mens Håvard er 7 tideler foran. Det er Kramer som er i støtet. Han vet at han må gjøre noe spesielt denne gangen. Skal han klare å kapre VM-titlen? Og får 4.42,9, 31,2 på runde. Håvard gjør en ny runde på 31,6. Det er tiendel foran 12.59, Kramer med et jevnt løp da på 31 blank. Det er veldig sterkt, han har bra fall på langsiden også, Kramer. Han har nok 13 blank som skjema, og regner med at Jonathan Cuck skal få trøbbel med å komme under 13.05. Og det kan nok være helt riktig tenkt. 5.14,1, 31,2 for andre gang. Og Håvard må opp i 31,9. Ser ikke lovende ut for Bøkko. Men han er 1,2 foran Sverre. Går voldsomt her, Kramer. Går godt også i den yttersvingen. Han tar fram sine spesielle 10 000 meter egenskaper. Det er nok den distansen han liker aller best. Kikker seg tilbake, ser hvor Håvard Bøkko er. Du har full kontroll på han foreløpig. Så dette ser ut til å gå veien for Kramer. Håvard presset seg ned fra 31,9 til 31,6. Treffer jo veldig godt, Svein Kramer. Han har jo verdensrekorden. 12,41,69. Det er en utrolig sterk tid. Og jeg tenker på at han har banerekorden her på 12,49,88. Kjører seg ned igjen i 31,2. 8 tiendeler da, bak skjema til 12,59. Skal passere 5000 nå da han kommer opp i svingen her. Håvard ser ut til å klare å stabilisere seg under 32 og er 1,7 foran Sverre. Men klarer altså ikke helt kampen med Sven Kramer. Og taper drøyt halvsekund per runde nå. 31,3 på Sven Kramer. Og Håvard får 31,5. Presset seg ned igjen fra 31,8. Går litt ujevnt, Håvard, nå. Det er typisk når han er litt ut av form at han går mer ujevnt enn han da vanligvis gjør. Men det er jo bra at han går ned rundetida når han har passert halvveis. Det er et positivt tegn. Kramer plukker på skjemaet sitt kanskje igjen. Ja, 31,1. Presset seg ned igjen han. Og Håvard, 31,6. Gikk opp et lite tidel. Så Kemke sier 30,9 for å motivere den til at den skal klare å legge under 31-tallet her. Nå ligger Sven Kramer 6,9 sekunder foran Sverre Haugli, mens Håvard ligger 2,2 foran. Så Håvard er også i ferd med å gjøre en bra 10 000 meter, selv om han ikke er i praktslag. Ikke en bedre utgang der, Håvard. 31,3 på Sven Kramer, og Håvard får 31,6 som den foregående runden. Ja, voldsom kapasitet Sven Kramer har. Det er fortsatt langt igjen, og han kommer nok til å legge inn noen spesielle tøffe runder på slutten. Kjenner jeg Sven rett, så vil han markere seg på hjemmebane. Og tror nok at dette er det som må til for å slå Jonathan Cuck. Og det tror jeg også det kan være. Håvard kjører 31,6 for tredje gang. Kjører jevnt, Håvard, nå. Sven Kramer kommer til å ta over ledelsen. Og jeg tror høyst sannsynlig at det er et så sterkt løp at han tar sin fjerde VM-titel på rad. Og presset seg ned i 31 blank. Nå begynner sluttspurten for Sven Kramer. Mens Håvard er inne nå i siget på 31,6. Han ser preget ut. Han har stabilisert seg. Det er klart det er tøft nå. Det er en 8 runder. Det er å slåss med seg selv nå.
Det de to beste 10.000 meterløperne så langt. Sven 9,3 foran Sverre Haugli. Håvard 3,1 foran. Og en 31 blankrunde igjen. Det dette som skal være det siste fra Sven Kramer i tilfelle Jonathan Cook med når det kommer så langt ut i løpet. Og 31,6 for femte gang på Håvard. Ja, det går jevnt og bra på Håvard også. Det jo bare denne maskinen foran her som så rå. Det i ferd med å bli en langside mellom de to nå. Måtte oppnå i 31,2. Og Håvard ser preget ut, men han klarer å presse seg ned i 31,5. Det bra 10.000 meter Håvard leverer denne gangen. Han 3,7 foran Sverre Haugli, og det forteller hva Sverre har gjort på denne tieren. Og Sven ser ikke spesielt preget ut. Han gjør som regel det han må, men det altså 2.000 meter igjen. Og presser ned til 30,7. Han ligger 2 sekunder bak 12,59. Og Håvard på standard, 31,6. Varierer da, 31,5 og 31,6. Han klarer å ligge på med hofta i svingen, Håvard også. Går jevnt og bra. Kan Sven Kramer klare en ny runde under 31? Han ute etter å sikre seieren nå. Han ute etter å sikre VM-titlen. 30,9. Det her han setter inn støtet i tilfelle Jonathan Cook skulle være innenfor rekkevidde på de aller siste rundene. Og Kemkers, han roper ikke hvilken bane han skal gå i. Det holder han seg unna. Det får Sven holde rede på selv. Her har vi Jonathan. Han lurer veldig på hvordan han skal takle dette her. Han må jo perse med en runde, skal han slå dette her. Ja, men det kan han kanskje gjøre. Han får 30,5. Dette Sven Kramer på sin aller beste. Han har vært syk, han har hatt trøbbel med lungene. Men det ser ikke slik ut akkurat nå. For han går så bra. Og det gjør Håvard også. Han jevnheten selv nå. 31,6 nok en gang. Ja, veldig bra jevnt løp av Håvard også. Det bare så fantastisk. Og Jip Kramer, faren står og ser på her. Ja, han fornøyd nå. Han tror også dette skal holde. 30,4. Det disse siste rundene som markøren for Jonathan Cook. Kan han klare å gjøre noe med den avslutningen? Og 31,6 på Håvard for ente gang. Sven går under 13 minutter her. Det fantastisk. Ja, et praktløp av Sven Kramer. Det skal ringe når han kommer opp nå. Og dette blir kanskje hans beste runde. 30,3! Han helt utrolig. Det den beste runden. Og han kan kanskje gjøre en som enda bedre. Dette mannen som skriver skøytehistorie, mine damer og herrer. Han tar sin femte VM-titel på rad. Og han overgår både Japp Eden, Oskar Mathisen, Hjalmar Andersen, Arnt Schenk, Erik Heiden. Dere glemt. Det Sven Kramer som gjør det. Han tar sin fjerde VM-titel på rad. Og 29,7 på siste runden. Bedre kan det ikke gjøres. Og Håvard Bøkko har langsiden igjen. Og går inn til en sterk tid han også. 13,12,15. Og 31,4 på siste runden. Ja, det var et fabelaktig løp av Sven Kramer. Og da har vi disse to i teten. Sven Kramer foran Håvard Bøkko. Og det jo det som har vært det normale de tre siste sesongene. Og da får vi avgjørelsen ganske snart. Kan Jonathan Cook klare å være så lite som, ja, si 5 sekunder innenfor dette da? Kan han klare en 13... Ja, kan han klare å komme seg under 13,05, så det jo utrolig. Da han veldig nære. Jeg kan ikke forstå. Så han må være bedre enn det også, altså. Kan ikke forstå at amerikaneren skal være i nærheten av å kunne klare det. Nei. Det skal ikke skje. Gå på
12.57,97 her i dag. Det er en så stor prestasjon at jeg kan ikke forstå at noen skal være i nærheten av. Men det er en prestasjon det Håvard gjør her også. 13.12.15, og Sverre ligger på tredje. 13.18.39. Og det kan holde. Det kan bli slik at vi har to mann på pallen på 10.000 meter, og at Håvard, han er jo i hvert fall på pallen i sammendraget. Men om det blir sølv eller bronse, det skal være usagt. Men svaret skal vi få nå. Ted-Jan Blomen mot Jonathan Cook. Og skal Ted-Jan Blomen overgå Håvard Bøkko, så må han slå Håvard med 10,8 sekunder. Og må altså ned mot da 13.02. Kan han her virkelig klare det da? 20-åringen Jonathan Cook. Han har gjort det umulige mulig allerede ved å lede etter tre løp. Jeg er helt enig, og skal være i stand til å være i nærheten av dette, så må jeg si at jeg får en overraskelse som jeg ikke trodde var mulig på 10.000. Nei. 13.02,89, det skal være for tøft for Jonathan Cook, men jeg er helt sikker på at han kommer til å levere en veldig bra 10.000 meter her. Og så får vi se Ted-Jan Blome da, som ligger på fjerdeplassen, hva han kan klare. Han har i hvert fall ikke tenkt til å fire noe i åpningen, Blomen heller. Han sitter til. Det var voldsomt. Skal han nå dra med seg Jonathan Cook til noe helt unormalt og sprenge amerikaneren og sprenge seg selv også? 33,5 av Ted-Jan Blomen. Det er 47 hundredeler raskere enn det vi så at Svein Kramer hadde. Det er jo helt uhørt. Og nå drar han med seg Jonathan Cook til også noe fremragende. Og det skal vi se nå. Nå hadde Kramer 800 meter på 1.04,5 og 1.03,6 og 1.04,2. Begge er foran. Jonathan Cook er to tideler foran Sven Kramer. Det er fresk satsa Cook her på 29,7 på første runden. Han vil i hvert fall veldig mye. Han satser. Han gjør det på amerikansk vis. Lar seg ikke stoppe av noe som helst. De gjør i hvert fall forsøket. Og det er imponerende å se Jonathan Cook legge vei her. Og begge har 30,8. Nå er Ted-Jan Blomen 1,2 foran Sven Kramer, mens Cook er 7 tideler foran. Og hvor mye kan de hente nå på de første rundene, hvor Sven hadde lave 31 runder? Jeg er ikke så sikker på om nederlenderne liker det Ted-Jan Blomen gjør, for de føler vel at han drar med seg Jonathan Cook nå. 30,9. Og så kommer 31,6 for Jonathan Cook. Og han er to tideler foran. Og det er en dårlig start på 10.000 når du åpner på 29,7. Og så har du allerede slippt deg opp 2 sekunder, og så skal du begynne å jobbe deg ned igjen. Og nå begynner han å stå lenge. Det kan fort bli tungt. Ja, det viser seg vel nå at det er rutine som skal til også på denne distansen. Han gikk altså inn til en 8. plass i olympiske leker, Jonathan Cook, og har en personlig rekord på 13.30,14. Nå kom han seg ned i 31.3 og er likt med Sven Kramer. Han er flink til å gå utgangen, Cook. Han flytter beina og har en bra frekvens ut av svingen og får bra fart ut på vekslingssida. Men jeg tror at dette her skal svi ganske kraftig for amerikaneren etter hvert, som også er langt bak Ted-Jan Blomen, som har lagt i vei på en reise som kanskje kan bli veldig tung etter hvert. 31 blank, det er uhyre sterkt. 1,7 foran Sven Kramer, og han er betenkt også Gerhard Kemkers. Går han mye med overkroppen på langsiden, Cook?
Ja, jeg synes ikke han går så bra nå som vi så på de... Ja, 5000 meteren var veldig bra. Og også teknikken på 1500 var helt utmerket. Jeg synes kanskje ikke det er... Ja, se på dette da. Og klinger han til. Han har tatt seg inn litt og kommer med 30,6. Det er sterkt gjort. Voldsomt sterkt. Å drive og gå ned, da han var oppe i 31,6 og går seg ned igjen til 30,6. Og det er ikke så mange som gjør det på den måten. Her har vi Colin Coates, som var selv en bra 10.000 meterløper, følger med. Det samme gjør Erben Venemars. 31,4 og 31,3. Situasjonen er at Tedjan Blumen har 1,3 på Sven Kramer, mens Jonathan Cook er 4 tideler foran Sven Kramer. Det er jo et fantastisk løp Tedjan Blumen har dratt i gang her også. Men jeg synes at Jonathan Cook nå er i ferd med å gjøre noe helt eksepsjonelt. Nå er han på høyde med Tedjan Blumen. Han lå langt bak, og han får en ny sterk runde. 31,3, og vi ser Tedjan Blumen er i ferd med å få det. Mens Cook han holder seg foran Sven Kramer. 3 tideler foran. Hva er det som skjer her? Kan han klare det? Det ville være helt utrolig. Jeg vil si Jonathan Cook at jeg har delt ut gullmedaljen. Men hvis du nå klarer å straffe både Kramer og meg, så skal du ha den til odel og eie. Men jeg vil se det. 31,4 på runden. Han er tideler foran, og nå veksler han også foran Tedjan Blumen, som var altfor optimistisk i starten her. Ja, i forhold til hva de har gjort tidligere, altså jeg tenker spesielt da på Cook, så er det jo et fantastisk start han har på denne 10.000 meteren. Han har altså en personlig rekord tidligere fra 13.30. Ja, han har det. Han har gjort det et par ganger også. Sven ser betenkt ut han også. Nå får han 31. Tappte et lite tiddel, men først nå er han likt med Sven Kramer når de har gått i nesten 6 minutter. Kan han i 7 minutter klare å holde seg innenfor 4,92 sekunder til Kramer? Og kan han gjøre 13,02,89? Går fantastisk gode svinger, ligger på med hofta. Men vi skal nok se at den siste markeringen til Sven Kramer her på Tialf stadion, hvor rundetiden gikk bare ned og ned og sluttet på 29,7. Det blir nok i tøffeste laget. 31,4 klarte han igjen. Han tappte et tidel nå. Og nå er de halvveis og passerer på 3,32 på cirka. Nei, 3,31 på 5000. Det er jo fantastisk sterkt av Cook dette her. Ja, men han ser nesten litt kokt ut, men han får noe ut av det. Sven hadde nå 31,3 og 31,5. Han taper 2 tideler, er 3 tideler bak. Men Sven vet hva han holder på med, og det vet vel helt. Det vet ikke Jonathan Cook helt forløpig når det gjelder 10.000 meter. Han begynner å tape nå. Ser det på stilen. Det begynner å bli veldig vanskelig. For nå presser Kramer seg ned i 31,1. Han virker stivere nå. Han frykter at 32-tallet ikke er så langt unna. Der kom det. Og da er det nok slutt. Han er 1,1 bak. Og da kommer det til å balle på seg i forhold til Sven Kramer ganske fort. Det er tøft den der. Få 32 blankt der. Og jubelen stiger da i hallen også. Ja, og da er forholdet til... Håvard Bøkko det neste. 11,96 sekunder. 16,88 må Håvard slå Jonathan Cook med. Som nå får 31,8. Klarte å presse seg ned da. Er 1,7 bak. Og er altså innenfor. Kramer er fortsatt litt betenkt. Men det kan da umulig gå. Mot disse sterke rundene som Kramer har på slutten, skal det være umulig for Jonathan Cook å klare å holde seg innenfor 5 sekunder. Kramer hadde 31,1 igjen han.
Og her kommer 31-8. Jeg synes det fantastisk godt det han gjør. Ja, det fantastisk. Han går og jobber fortsatt godt gjennom den yttersvingen. Kjører sving seg langt ut på vekslingssida. Imponerende hva amerikaneren klarer. Ja, nå tror jeg Kramer begynner å se muligheten når han 2,4 bak. Og skal han komme inn og ta sølvmedaljen foran Håvard Bøkko, så må han gjøre 13-29-07. Og det er 29-03. Og det betyr at mulighetene for det absolutt til stede. Ja, det klarer han. Han må sprekke totalt, skal han havne så langt bak Håvard Bøkko. Men det en sensasjon det han i ferd med å gjøre. Går han inn til sølvmedalje i sin debut i VM, så det ikke mindre enn fantastisk. Sven Kramer, han ser at kreftene i ferd med å ebbe ut for Jonathan Cook, som nå får 32-4. Han i ferd med å tape nå. Han fem sekunder bak. Nå det gjort. Ja, da steig stemningen. Det tung den der å få gå inn i hallen her, hvor det 12.000, så brøler det hver gang rundetiden går opp. Han har ingen hjelp nå. Det så sjovinistisk dette publikummet, at de heier ikke på denne unge gutten som har overgått seg selv i dette mesterskapet. Hva får han på denne runde? Begynner å bli veldig stiv. 32-3. Han taper nesten sekundene også i forhold til Håvard Bøkko, men han har fortsatt veldig mye å gå på. Han skal slite også med Bøkkos tid på 10.000. Ja, Håvard har 13-12-13. Håvard passerte her på 10-34 blank. Og vi ser han begynner å nærme seg det nå. Se her, han passerer på 3-33-5, så han i ferd med å tape oppgjøret mot Håvard Bøkko på 10.000 meter. Men så skal han fra det punktet tape ytterligere 16,8, ja, og det gjør han ikke. Nei, det gjør han ikke. Men Ted-Jan Blumen kommer bakenifra her også, og så kjemper de også om både Bøkkos 10.000 og Sverre Hauglis 10.000 i forhold til pallen. Ja, 13-18-39 har Sverre på tredje. Nå passerer han på 11-05-9. Og det 3-11-05-9. Det 4. Det 3,9 sekunder bedre enn Sverre Haugli. Sverre har avsluttet godt, og Køkk veldig sliten. Men jeg mektig imponert over amerikanerens satsing på denne 10.000 meteren, hvor han la i vei virkelig og prøvde. Og kanskje Ted-Jan Blumen, som har våknet til bak der, kan være med på å gi en skikkelig finish også til Jonathan Køkk, som vel vil prøve å henge seg på nå. 32-7-11-38-7 foran. Da han 1,4 bak Håvard Bøkko, så det nok kjørt. Men de kan ha mulighet på Sverre Haugli. Og nå drar de til her. Ja. Klarer å svare. Og det kan akkurat være det som skal til for å gå inn på pallen på 10.000 meter. Han våknet igjen nå. Sverre hadde 12-13-9 og 12-11-1, så de klart foran Sverre. Og amerikaneren sliter indre. Ted-Jan Blumen går bedre ytre her nå. Det utrolig godt gjort av Jonathan Køkk. Han 20 år. Det hans første seniorsesong. Og han i ferd med å gå inn til en sølvmedalje. Men han i ferd med å tape for Ted-Jan Blumen nå, hvis han ikke har noe spesielt på lager. Og 12-42-8. Vi klart foran Sverre Haugli. Så det handler om tredjeplassen på 10.000 meter. Og det ser ut til å gå Ted-Jan Blumens vei. For se på Jonathan Køkk nå. Han stokkstiv, men han har mye å gå på. Også i forhold til Ted-Jan Blumen. Så det holder for amerikaneren. I sin første seniorsesong så taper han dette parret for Ted-Jan Blumen. Men han går inn til sølvmedalje i dette mesterskapet. 13-13-56 på Ted-Jan Blumen. Det fjerde, tredje og fjerde på Jonathan Køkk.
med 13, 15, 62. Og i sammendraget så er det Sven Kramer som er mesteren. Han vinner foran denne ungdommen fra USA som har overgått seg selv og alle andres forventninger i dette mesterskapet. Slår Håvard Bøkko og henviser han til bronsemedaljen. Men jeg tror Håvard i ganske dårlig form skal være godt fornøyd med at det ble en bronsemedalje denne gangen. Ja, det er, han gikk en veldig god 10.000 også, Håvard. Vi ser det som har... Kramer var jo en klasse for seg, men han var, det var et fantastisk løp han gikk. Og når vi ser helgen under ett, at Bøkko får en avslutning her på sølvplass på 10.000, så er det en bra prestasjon. Og Sverre har også levert sterke løp både på 5 og 10.000 meter, og er inne på femteplassen. Kramer vinner. Det er ganske normalt at han gjør det foran Håvard Bøkko med 14,16 sekunder. Vi ser Ted Jan Blomen er ganske nære Håvard Bøkko på denne 10.000 meteren. Sterke løp av Ted Jan Blomen og Jonathan Cook. Og det var sterkt gjort av Ted Jan å komme tilbake. Da han så ut til å være ferdig, så kommer han tilbake på slutten, og det vitner om styrke. Sverre Haugli er på femteplass, og her ser vi sammendraget. Jonathan Cook tar sølvmedaljen bak den fantastiske Sven Kramer. Sven Kramer tar sitt fjerde mesterskap på rad. Ingen andre har klart maken. Og det er usedvanlig godt gjort av en skøyteløper å stå mot alle de forventninger som Sven Kramer har gjort foran dette mesterskapet på hjemmebane. Han har tatt både EM og VM-allround også denne sesongen. Bøkko tar bronsemedaljen. Sverre Haugli avanserte kraftig på 10.000 meter og er på 8. plass. Det er den beste plasseringen Sverre har noen gang på en allround-sammenheng. Og hadde han ikke vært så uheldig på fredag med forholdene på 5.000 meter, så tror jeg muligheten hadde vært for en 5.-6. plass. Og Ted Jan Blomen, han er også strålende fornøyd. All grunn til det. Han har hatt et bra mesterskap. Ja, veldig bra. Han gikk en fantastisk 10.000 meter hvor han avslutta. Det så jo midtveis ut som han skulle få nok. Men han våkna til livet og tok igjen Cook her og avsluttet glimrende på 10.000. Voor deze man uit Friesland, Sven Kramer, 23 jaar oud. En hij doet iets wat nog nooit iemand heeft gedaan. 4 keer achter elkaar de wereldtitel winnen. En daar zijn zijn vader en moeder ongelooflijk trots op. En ik vermoed zomaar dat hij daar zelf ook best trots op is. Weer een gouden medaille om de nek van Sven Kramer. Prachtig toernooi. Het leek nog even spannend te worden door de nummer 2, Jonathan Cook. Maar Sven Kramer heeft altijd alles onder controle. Althans, bijna altijd. Dus deze man, Jonathan Cook, die een fantastisch toernooi reed, redde het niet. Althans, was nog niet goed genoeg voor het goud. Maar pakte wel een zilveren medaille. De vader... Bart Schouten. Gillian Roekaart. Kip Carpenter. Allemaal ongelooflijk trots op hun landgenoot. De Amerikaan Jonathan Cook. En hier de Noor Harvard Bucko. Eigenlijk heeft hij gewoon best een goed seizoen gereden. Het zag er allemaal niet best uit toen Pieter Müller moest vertrekken. En hij zijn coach kwijt was. Maar dat was brons voor hem op de 1500 meter in Vancouver. En dat was al geweldig. En nu is er brons op het wereldkampioenschap. Jonathan Cook, let op de muts. Ik heb mij laten vertellen, er staat nog geen sponsor op. Ik heb mij laten vertellen dat zijn zus deze muts gebreid heeft. On behalf of the referee of the men, Mr.
Hij komt niet echt net kijken hoor, in de schaatswereld, maar het is toch wel opvallend. Niemand had eigenlijk op hem gerekend. Ook Sven Kramer niet, ook de coach van Sven niet. Gerard Kemkers, dat zei hij nog. Hij had op veel mensen gerekend, maar niet op Jonathan Koek. Hij is nog niet goed genoeg hoor. Deze man is inmiddels echt een held. 4 keer achter elkaar de wereldtitel. Er zijn wel mensen hoor, die 4 keer een wereldtitel wonnen, maar nooit achter elkaar. We gaan luisteren naar het Wilhelmus voor de wereldkampioen, Sven Kramer. Ze klappen nog 1 keer voor hem dit seizoen. De wereldkampioen Sven Kramer. Een gouden medaille won hij ook al in Vancouver op de 5 kilometer. Toen ging het mis op de 10. Brons was er toch ook nog voor de ploegenachtervolging. Waar hij ook aan meedeed. Hier geniet hij van hoor, Sven Kramer. Naast Jonathan Koek en Harvard Bukko. Het podium van het wereldkampioenschap 2010 in Heerenveen.